like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Slutten med Holund der. Holt? Nei. Jeg lå nå bare bak her, og Holund gikk fort han, så måtte bare prøve å være med. Gratulerer med NM-gull. Hvordan det? Nei, det artig det. Vi alltid artig å forsvare gullet fra I fjor, og fått inn en ny mann med Lars Ove, så artig for oss å klare å forsvare gullet. Så det betyr mye for oss som klubb, og for oss som utøvere som satser. Hva synes du om innsatsen til dine lagkammerater her? Nei, jeg imponert. Thomas gjør en bra første etappe, og der visste jeg at det var mye sterke løpere. Og Lars Ove gikk en veldig bra andre etappe, så jeg fikk det på en måte servert der jeg ønsket. Så takker dem for god jobb. Og så lurer vi på da, denne bakken var det en slags test for en viss mørdarbakke I Falun, eller hva tenkte du? Ja, prøvde jo å gå I leven, så stivna jeg totalt, da, så måtte jeg bare roen igjen. Da. Så da var det ikke noe god ting. Du har liksom ikke kontrollert dette her nå da? Nei. Nei. Total mangel på kontroll. Så nå må vi finne ut hva som feil. Her da, så jeg kniven på strupen alle mann her nå når det kommer sultne utover og bakfra. Så, men så sier jo, altså, Lars Ove sier at det stort å få gå på lag med VM-uttatet. Men jeg og Thomas synes jo aldri det stort å gå til sønnen til Ove Berit Øndli. Det synes jeg vi størst her I dag. Var du som kjente mest på prest egentlig? Nei, Ove bare stirret på meg når jeg kom på stadion I dag, og etter det så hadde jeg helt fått kontakt med snøen her, men jeg klart å ro meg. Du vet, hva blir viktig for deg nå de ukene som igjen før vi skal tilfalle? Hold seg frisk da, det vel det viktigste, så det må være det viktigste frem mot første distanse I VM. Hva det du føler mangler på VM-formen, eller føler du at den helt I voks? Jeg mangler 8 dager til høyden. Det det? Ja. Og det skal du ha? Det skal Og da hva slags Northug får vi da se I fallen? Nei, for så sterkesten så langt gjør, og det gleder jeg meg til. Jeg kjenner progresjon, men det fortsatt litt for vondt å gå skirenn, men det kommer. Du, svenskene de har ikke hatt så mye å stille opp med så langt I vinter, men jeg har sagt at nordmennene de kan bare begynne å bekymre seg for fallen. Hva sier du da? Nei, jeg ser frem mot den krigen, og det motiverende å ha bortebane for en gang skyld. Vi har hatt VM I Norge, og nå skal vi til Sverige, og det klart. Jeg tror det kan bli et stort press på den svenske, og det blir et stort press på den norske, men først og fremst så ser jeg frem imot det. Jeg vet at jeg takler det bedre enn alle de svenske og gå der. Bedre å vinne I Norge, eller bedre å vinne I Sverige, vil du si? Jeg tror stafetten større å vinne I Sverige som norsk lag. I hvert fall hvis det blir gjort på min måte. Og din måte er? Det får vi se da. Her, og får dette showet rett foran seg. Og nå må Petter gli helt opp I ryggen på Halvarsson. Og det gjør han. Ja, tidlig opp og jobber. Inn I hesteskoen. Frankrike taper terreng nedover. Kjør nå, Petter, så tar vi det her. Det blir en reell duell med Sverige. Og klinker til her, Northug. Men Halvarsson svarer. Han pigg I dag, Halvarsson. Han får da likevel teten. Han får teten, Northug, og kommer til først ut på oppløpet. Fortsetter å akselerere. Holder på riktig svingen, Halvarsson. Northug har en 5 meter. Dette skal da.
kaller det for så. Han gjorde allting riktig. Han prøvde og gjorde det som sto i hans makt. Kunne ikke vært gjort på noen annen måte I hele tatt, men det bare at det adrenalinet som Petter Northug har nå. Titta på det omslaget. Men Halvarsson svarar! Halvarsson svarar, men Northug ändå före runt kurvan. Norge, det blir silver till Sverige. Härligt krigat av Kalle Halvarsson. Och det blir...